kos. Det som står på agendaen I dag, det egentlig bare at vi skal kose oss litt. Jeg skal snakke litt om hvorfor jeg synes det kult med PS-gitarer. Og spille litt og vise litt. Og så skal Michael spille litt metal for oss etterpå. Og vise hvorfor PRS god på det. Her sitter jeg med min favorittgitar. Min favorittgitar de siste 2-3 årene. PRS Silver Sky. Kjenner dere til den? Noen? Fint. Det PRS sitt take på Stratocasteren. Hvis man kan si det. Veldig sånn standard oppsett. Men for meg har det blitt den kuleste gitaren jeg har. Og den gitaren jeg kan bruke på absolutt alt. Alt fra moderne popting til blues og jazz. Og du hører liksom godt da. Den liksom
være litt sånn vintage-aktig, og det, jeg har en 63 custom-shop fra det andre merket, som vi ikke snakker om. Og jeg synes denne låten er fetere. Fordi at Mayer alltid har spilt på skratt. Han har liksom likt formen her. Og han har jo det man kan kalle god økonomi. Så han har jo båten han vil ha. Så han har ekstremt mange gamle skratter. Fra 61, 62, 63, 64. Som han alltid har brukt mye. Og spesielt en sånn 64 skratt. Og det heter vel på, jeg vet at jeg har tweaked litt på de senere modellene. Det en 2018-modell, den første som kom. Her heter de 635 JM. Og det vil si at de er basert på rundt 64 straffen hans, hans personlige. Den har han sendt med FedEx til Paul Smith på fridager på turné. Og så har han fått lov til å skru den opp og liksom måle absolutt alt. Så det liksom tanken at det skal låte liksom dead on 64 hans
hans favoritter er 63-64-60-30, så det skal låte sånn. I min gitar, Strat-gitar av det andre merket, som er en custom shop, så er det hun Abigail hos Fender, som har spunnet midt i meg. Og det er hun som har gjort det for Stevie Ray Vaughan, Carl Montana, Clapton. Og jeg har arbeidstestet de gitarene masse, og det er dead on opplegg. Det som jeg elsker med pickupen her, er at de er så åpne, at det er vanskelig å liksom forklare, man må liksom bare høre det, men det er, det låter så klart, det låter så fint, samtidig så hvis du, putter masse liksom drive distortion gjennom det, så låter det skittent samtidig som det er en klarhet i det. Kan du bare komme litt rett på den her, så kan du høre litt hvordan det låter med litt regn. Nice. Ja, og sånn. Du kan spille mer enn blues på den gitaren her. Det er med tanken, da. Nei. Han var på. Og den her modellen til 594.
Og det som er litt av greia her, er at